Stavanger, the most beautiful city in the world. Om du synes det regnet mye i Stavanger i går, så vil du ikke like dagens vær heller. Det varsles om noe som på appen min heter Heavy Rain Showers. Og det er ikke så ofte de skriver det. Så det blir nok mye regn i Stavanger både i dag og de nærmeste dagene. Hvor ble det sommeren? Den har vi ikke sett noen ting til. Det blir omtrent så fingen til Stavanger-ensemblet. Nei, det er ikke lett å finne været, det er ikke lett å finne solen, det er ikke lett å finne fingen. Dere får ha, i hvert fall prøve å ha en riktig god lørdag i all elendigheten. Ha det riktig godt. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du slår meg til det! Heden skal folk ut! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg!